Velkommen til Bedre sent enn alvor, denne gang med direkte sending fra romskipet Python 4 på interplanetarisk ekspedisjon mellom ytre stratosfære og Andromeda-tåken. I forrige episode husker vi at professor Plankton og hans mannskap på 24 vitenskapsmenn fra 28 forskjellige nasjoner forlot galaksen Pirion for å utforske kapillarvirkningen av interferensbølger i det heliosentriske system på planeten Snavron. Dette bringer oss frem til dagens episode. Roger. Kapteinen til mannskapet. Vi går inn for landing på Snavron. Skru klokkene 200 år frem. Kaptein! Hva er det? De har glemt å slå av repetisjonsknappen. Ja, så sannelig. Sånn, ja. Var det noe mer? Ja, vet du hvem Thor Heyerdahl er? Thor Heyerdahl, det er jo den berømte norske vitenskapsmannen, det. Han som for øyeblikket er på reise fra planeten Mars til april i romskipet Papyrus 15. Han vil bevise at urinvånerne på Venus egentlig kommer fra Milo. Hvordan det? Ja, vi har nemlig mottatt en melding fra ham der han ber om hjelp. Det er noe i veien med instrumenten ombord. Sier han hva som er i veien? Ja, pianoet er utstemt, banjoen mangler en streng, og han har fått mus i kirkeorglet. Jeg er redd det blir for komplisert for oss. Men hva er det der? Sa jeg? Det er datamaskinen, kaptein. Ja, det vet jeg også, men hvorfor i all verden oppfører den seg så merkelig? Den har akkurat forført Dr. Roberts, kaptein. Kaptein! Ja, hva er det nå da? En av våre viktigste maskiner har sluttet å funksjonere, kaptein. Hva? Ikke solenergiomformeren, vel? Nei, kaptein. Coca-Cola-automaten. Mannskapet murrer allerede om mytteri. Bare hør, kaptein. Mytteri. De murrer til og med om streik, kaptein. Streik. Dette må vi sette en stoppe for. Hvor er streikebryteren? Det er den blå på veggen der borte, kaptein. Murr. Streik. Slik, ja. Men hva er det i veien med to bryterne der borte, forresten? De to bryterne der er ute av funksjon, kaptein, men ingen fare. Vi bruker to boksere i stedet. Kaptein! Professor Plankton har nettopp kommet tilbake fra det ytre rom. Har han vært på toalettet nå igjen? Nei, ikke det rommet, kaptein. Verdensrommet, og nå ligger han i koma i transpiratoren. Bestem den da, mann. Ligger han i koma eller ligger han i transpiratoren? I begge deler, kaptein. Og det står dårlig til med ham. Hva er det som feiler ham da? Vel, doktor Asimov har undersøkt ham i kroppsfunksjonsindikatoren. Hjernen fungerte normalt, hjertet fungerte normalt, nyrene fungerte... Men tarmtottene da, mann. Hva med tarmtottene? Tarmtottene var... Fjern, kaptein. Simpelthen forsvunnet i løse luften. Låter han virkelig dra ut i verdensrommet uten tarmtottbeskytteren? Ja, jeg kan sverge på at han hadde tarmtottbeskytteren på seg da han gikk ut i rommet, kaptein. De var klart å trenge gjennom den. Trenge gjennom tarmtottbeskytteren? Umulig! Men nå et lite ord fra vår sponsor. For deg som er ung, for deg som er aktiv, for deg som liker å omgås andre mennesker. Rolands tarmtottbeskytter. Før var jeg alltid deprimert og ensom og satt mest hjemme. Jeg har prøvd alt mellom himmel og jord, men ingenting nyttet. Men så var det en venn som spurte om jeg hadde prøvd Rolands tarmtottbeskytter. Rolands tarmtottbeskytter, spurte jeg. Ja, ingenting virker så flott som Rolands tarmtottbeskytter, sa han. Og så begynte jeg med den, og nå er hver dag blitt en berusende lykkeopplevelse. Ja, Rolands tarmtottbeskytter er hver manns venn. La oss høre hva Dr. Jon Drepe Hansen på Indremedisinsk Institutt har å si. Tarmtottene er et av de viktigste organer i den menneskelige organisme, og husk, den skal vare hele livet. Våre tester har vist at daglig bruk av Rolands tarmtottbeskytter gir din tarmtott økt trygghet og velvære. Vær også klar over at bare Rolands tarmtottbeskytter har dobbeltvirkende tottforsterker. 9 av 10 indremedisinere anbefaler Rolands tarmtottbeskytter. Den tiende bruker den selv. Og husk, mot trøbbeltotter nytter kun Rolands tarmtottbeskytter. Alle farger, alle størrelser, og fremfor alt, diskret forsendelse. Be om brosjyre i din lokale tarmtottbeskytterforretning i dag. Men nå tilbake til professor Plankton i verdensrommet. Bemann alle stasjoner. Vi lander på Snavron om 30 sekunder. Og hvilke farer vil møte oss på denne ukjente klode, kaptein? De og jeg har vært romskipskamerater i mange både gode og onde lysår, sergeant. Vi overlevet møte med de kjøttetende kommodene på Fyrton. Vi utforsket de gåtefulle kryptasinhulene på Myrva. Vi motstod doktor Diplomis dødstråler og djevelfyrstinn Cruellas forgiftede tankebølger. Og vi unnslapp de forferdelige, ildsprutende øglemennene på Peston. Hva kan vel vi møte på planeten Snavron som kan overgå alt dette? La oss spørre gyrohoroskopet, kaptein. De vil møte en høy, mørk, kjekk trombose med antenner på hodet og falsettøyne.
Den stemme er på 30 millioner decibel og kan i brøkdelen av et sekund pulverisere en hvilken som helst kjent materie. Den utsondrer dessuten et bakterieslim som fortærer alt levende innenfor en radius av 63 kilometer. Den er også høyspent, radioaktiv, spedalsk, samvittighetsløs, selvopptatt og lunefull. Spesielle kjennetegn, den mangler tarmtotter. Tarmtotter, kaptein! Der har vi det igjen! Vi har nettopp landet på Snavron, kaptein. Er det trygt å åpne luken? Trygt er vel neppe, men det er vår plikt å gjenerobre professor Planktons tarmtotter. Opp med luken! Men kaptein, se! Det er jo... Hvordan vil dette gå? Hva var det de oppdaget på Snavrons overflate? Vil mannskapet på romskipet Python 4 overleve møte med trombosene? Kommer Beate Hendrix noen gang til å se sin mann igjen? Vil Dr. Roberts fortsette sitt forhold til datamaskinen? Får Thor Heyerdahl nye instrumenter? Hvorfor dukket ikke Superman opp når han skulle? Hvem er det mystiske fremmedlegget med Dr. Asimov brevveksler med? Og sist, men ikke minst, vil professor Plankton noen gang få tilbake sine tarmtotter? Svaret på dette får de aldri.